Hei, og velkommen til sommerwebinar med Fondsfinans Global Helse. Mitt navn er Preben Bang, og jeg er ansvarlig forvalter for fondet. Før jeg starter, ber jeg dere se over vår ansvarsfraskrivelse. I dag skal jeg begynne med å ta en kort oppfrisker om hva helseinvesteringer er, altså hva investerer man i, og hva er egenskapene til sånne investeringer. Så skal jeg ta en oppdatering på Fondsfinans Global Helse. Hva er strategien til fondet, hva eier vi, og hvordan er utviklingen? Så til slutt så har vi et spesialtema hvor jeg går litt gjennom hvordan vi tenker når vi verdsetter legemiddelselskap, og vi vurderer dem opp mot hverandre. Man kan dele helsesektoren i fire undersektorer. Legemidler er den største, alt fra store diversifiserte selskaper til små biotech-selskap med uutprøvd teknologi. Så har vi medisinsk utstyr, som er alt fra store dyre maskiner og utstyr brukt på sykehus til noe så enkelt som krykker og proteser. Undersektoren helsetjenester, den er dominert av de amerikanske helseforsikringsselskapene, men vi finner også en del andre ting der, laboratorier, legemiddeldistributører og sykehus. Den siste undersektoren, forskningsutstyr og tjenester, det er de selskapene som da leverer utstyr og tjenester til legemiddelselskapene. For eksempel kjemikalier til forskningsavdelingene eller annet utstyr. Også selskaper som produserer legemidler på oppdrag fra de store legemiddelselskapene. Eller selskaper som rådgir og bidrar i utviklingen av legemidler. Helsesektoren den er geografisk dominert av amerikanske selskap. I tillegg så kommer en ganske stor del av den totale markedsverdien kommer fra de store europeiske legemiddelselskapene. Og det er to momenter som er viktige å få med seg om man vurderer å investere i helsesektoren. Helsesektoren den er lite syklisk, altså varierer ikke i stor grad med økonomiske opp- og nedgangstider. Og det er jo kort fortalt fordi folk trenger medisinen sin, også i nedgangstider. Og den defensive egenskapen, den gjelder spesielt hvis man holder seg unna de mer spekulative tidligfase bioteknologiselskapene, og det gjør vi i Fondsfinans Global Helse. Det andre momentet det er at helsesektoren selger produkter og tjenester som vi i økende grad trenger. Med aldrende befolkning, som er et globalt fenomen, så kommer da også behovet og ønsket om å bruke mer penger på å forlenge og forbedre livet. Historisk har helsesektoren gjort det veldig godt sammenlignet med andre sektorer. Høy avkastning til en moderat risiko. Så basert på ca. 90 år med avkastningshistorikk, så er den av en av to sektorer som har hatt bedre risikojustert avkastning enn markedet som helhet. Altså at det er over den blå linja her. Det er også da den sektoren som hadde høyest avkastning i perioden. Så hvis vi zoomer inn og ned på vår tid, så hvordan har utviklingen vært så langt i år for bransjen? Helsesektoren har hatt puslete avkastning sammenlignet med verdensindeksen. Men da skal det nevnes at nesten hele den oppgangen til verdensindeksen som har vært i år er drevet av en håndfull store teknologiselskap. Uten den så vil vi si at helsesektoren har gjort omtrent som de andre hvis man ser bort fra. Se bort fra de selskapene. Det store spørsmålet er helseaksjer dyre? Man kjøper dem i dag. Det, i gjennomsnitt så ser det i hvert fall ut til å ikke være spesielt dyre i dag. Den øverste grafen her viser jo da price-earnings-multiple for helsesektoren, og vi ser at prisingen er omtrent på linje med egen historikk. Den nederste grafen ser vi da det samme målt mot prisingen generelt i markedet, så er det omtrent som normalt. Skal vi ta en oppdatering på fondet, Fondsfinans Global Helse. Fondsfinans Global Helse er et aktivt forvaltet globalt aksjefond som investerer i store og likvide selskaper innen helsesektoren. Vi investerer i selskaper i all hovedsak som tjener penger, det vil si for eksempel ikke i tidlig fase bioteknologi. Det har vist seg over lang tid å være den beste strategien, mener vi. Så vil vi ha kvalitet til riktig pris. Med andre ord, vi prøver å finne selskaper som har en evne til verdiskapning og vekstmuligheter, og forsøker å kjøpe dem når man da får dem til en fornuftig pris. Til sist så er vi opptatt av kontinuerlig risikostyring,
Og for meg så handler det om rett og slett vi vil være eksponert mot de, mot de, mot den risikoen som vi mener vi får betalt for og prøve å eliminere I så stor grad det lar seg gjøre annen type risiko. Ja, øverst her så ser vi fondets avkastning siden oppstart I 2000. Og den har gjort det bedre I perioden enn en sammenlignbar indeks og betraktelig bedre enn en andre helsefond. Dette etter kostnader. Nederste grafen så ser vi jo det vi egentlig ikke burde, hverken vi som forvalter eller dere som andelseiere burde se på avkastning på så kort sikt, men vi kan jo snike oss til en titt likevel, og da ser vi at avkastningen har vært god I år, men den jo da som kjent drevet mye av en kronesvekkelse. I dollar så jo avkastningen omtrent rundt null I år. Ellers så holder vi jo holdt følge med tilsvarende fond og en sammenlignbar indeks så langt I år. Ja, så litt bare bidragene til avkastningen så langt I år. Fortsetter litt på det, så ta det positive først. Så når vi ser at I toppen her så det da Philips og HCA Healthcare som har vært de to største positive bidragsyterne på fondet. Og Philips jo da et kjent navn, men det, I dag det et rent helseforetak, så det et helseselskap. Og det, de har jo da hatt noen problemer, tilbakekalling av produkter og utfordringer rundt det, så det har vært veldig lavpriset og har kommet sterkt tilbake I år, en reise som vi da har vært med på I stor grad. HCA Healthcare en sykehusoperatør, der etter covid så har det vært store utfordringer med å få tak I nok sykepleiere, og det har vært voldsomme kostnader til innleie av vikarer. Og der også da, de problemene har, det har løsnet litt, og da har aksjen gått en god del. På den negative siden så vi litt mer spredd utover de mindre posisjonene våre. Den store bidragsyteren der jo Pfizer. Og det, der var det nok I begynnelsen av året priset inn litt for mye forventninger til salg av covid-vaksiner og medisiner. Og har jo da falt ettersom de forventningene har falt. Og så jeg mener jeg at aksjen nå ser veldig billig ut. Og den kan enkelt regnes hjem, selv uten bidrag fra covid-vaksiner og medisiner. Ja, de 10 største posisjonene I fondet, bare sånn kjapp oversikt her. Alle disse selskapene har vi fra I underkant av 4 til I overkant av 5% i fondet. Og opp til venstre så ser vi da legemiddelselskapene, store, tunge legemiddelselskap som vi... som vi mener man kan få kjøpt I dag til en all right pris. Oppe til høyre her, Humana Elevance, det da store amerikanske helseforsikringsselskap. McKesson, en distributør av legemidler og annet medisinsk utstyr. HCA Healthcare, da, som nevnt sykehusoperatør. Vi ser på noen nøkkeltall da, for porteføljen. Hvordan ser det ut I sum akkurat der vi I dag? Da ser vi at sammenlignet med helsesektoren så totalt, så vi posisjonert mer defensivt. Vi har en lavere beta mot markedet, som vi ser av øverste linje her. På de to neste så kan vi da også se at vi ligger betraktelig lavere. Vi kjøper I snitt klart billigere selskaper. Og på de tre siste linjene så ser vi jo da at vi på tross av å være såpass mye billigere, så holder vi greit følge hva gjelder vekstutsikter og egenkapitalavkastning I selskapene. Ja, så I den siste delen av webinaret I dag, så skal jeg snakke litt om hvordan vi tenker når vi vurderer legemiddelselskap. Og da det sånn I hovedsak to ting vi skal innom. Først, hvordan verdsetter vi de selskapene? Hvordan tallfester man det? Og så skal jeg snakke litt til slutt om hvorfor jeg mener man skal være ekstra forsiktig med å se på nøkkeltall og historikk I denne bransjen, spesielt kanskje når det kommer til å se på historisk egenkapitalavkastning. Et legemiddelselskap de tjener penger ved å forske frem og lage nye molekyler. Så tar de patent på de molekylene, så får man godkjent det av myndighetene som et legemiddel mot en eller annen sykdom. Og så selger man de I 10-15 år I markedet uten konkurranse. Det jo en litt sånn spesiell dynamikk,
Og det gjør at du ikke kan verdsette dem på den helt sånn klassiske skolemetoden. Du kan ikke lage en DCF-modell hvor du fremskriver resultatene til neste årene, og så beregner en terminalverdi basert på hvordan ting ser ut i år 5. Så gjør det med legemiddelselskap, så vil man i noen tilfeller få en alt for lav terminalverdi, og i noen tilfeller en alt for høy. Så en bedre måte å gjøre dette på, kan si at verdien av et legemiddelselskap, den har tre deler. Den første delen er den som er, kan du si, enklest å beregne. Det er verdien av alle de legemidlene som er i markedet i dag, som, ja, som du kan få utskrevet av legen din, hvis man skal ha behov for det. Den andre delen er jo det som er i pipeline, såkalt. Det er hvor det er pågående kliniske forsøk, altså studier som gjøres på mennesker i dag, som man ønsker og håper at skal komme i markedet om enten helt kort tid eller om noen år. Og disse to første bitene av verdien, de har jo da måten å verdsette det på, er å gjøre det per legemiddel. Så du ser da, for et legemiddel, så bestemmer man seg for hva man forventer av salg i fremtiden, og også hva man forventer av forventede kostnader til det legemiddelet. Den siste delen, den er jo da litt mer tricky. Det er den som er igjen. Verdien av alt det som kommer etterpå, det vil si den grunnleggende den forskningen og utviklingen som man bruker penger på i selskapet i dag, som kommer tidligere i prosessen. Og det er altså legemidler som skal selges i 2040, da begynner man å gjøre den prosessen i dag. Eller har allerede begynt. Og en typisk konservativ antakelse, hvis man verdsetter et legemiddelselskap, er at man får for hver krone man bruker på forskning og utvikling på litt lengre sikt, eller for den langsiktige jobbingen, så sier man at man får en avkastning der på linje med kapitalavkastning, altså man trekker ikke fra noe ekstra verdi. Man gjør, det blir omtrent så bra som det gjennomsnitt skal bli på et vis. Så markedet er generelt gode på å verdsette legemidler. I hvert fall så er det vanskelig å si at man skal ha markant bedre antakelser enn markedet på ikke sant, salg og kostnader fremover i tid. Det er vanskelig. Men når det gjelder den siste biten, den med fremtidsverdien, da skal det, så tror jeg markedet ofte overdriver eller underdriver verdien som ligger der, basert på hva som har skjedd de siste årene. En viktig del av det å verdsette et selskap, det er å spørre seg hva slags avkastning får selskapet på de investeringene de gjør i dag. Selskapet skal vokse, så ikke sant, bygger en ny fabrikk, et eller annet sånt, så hva slags avkastning får du på den investeringen? Når de da reinvesterer dagens inntjening. Den grafen vi ser her, da, det er en helt sånn generell modell som jeg måtte tenke på, som jeg liker. Vi har stigende avkastning oppover på y-aksen der, og x-aksen den representerer hvor mye man har mulighet til å investere. For alle selskap, uavhengig av sektor, så gjelder det i veldig grove trekk selvfølgelig, helt skjematisk. Så hvis man er administrerende direktør i Skofabrikk AS, hvilke investeringer vil man gjøre? Hvor ønsker man å bruke selskapets penger? Så har det begynner jo da med helt oppe til venstre i grafen, det som er helt opplagt å bruke penger på. For eksempel lønninger til de som jobber på fabrikken din. Hvis man ikke gir dem lønninger, så klarer du ikke å produsere noe, og da går selskapet automatisk dundrende minus, så det er bare sånn en helt opplagt ting. Videre nedover har du kanskje utgifter til salg og markedsføring, som sånn krone for krone vil gi veldig god avkastning hvis man allerede har produkter i markedet og en produksjon oppe. Så ja, litt lenger ned, kanskje nye investeringer, eller vedlikeholdsinvesteringer som du gjør på eksisterende fabrikker, nye investeringer, hvor du ønsker å vokse inn i nye markeder, den typen ting. Men kanskje det er ofte vanskeligere å bedømme om det er en investering man burde gjøre. Lenger ned, så kommer vi ned i området hvor det er mer, kan si, det er mer tvilsomt hvorvidt det er en investering selskapet burde gjøre. Det kan være utvikling av nye produkter, eller enda verre i mange tilfeller, oppkjøp av andre, i dette tilfellet skofabrikanter. Og da begynner man, ja, da nærmer man seg en avkastning som ligner på egenkapitalkostnad. Og hvis man havner under den oransje linja der, så da er man på investeringer som man ikke burde gjøre, som rett og slett er verdiødeleggende. Da er det mye bedre å returnere de pengene som du hadde tenkt å bruke der,
til eierne av selskapet, som kan gjøre bedre investeringer andre steder. Ja, poenget med alt dette er egentlig bare å si at et legemiddelselskap har høy egenkapitalavkastning. Ofte, det kan skje, ikke sant? 50-60-70% på papiret. Poenget at det ikke en god indikasjon på hva slags avkastning de kan reinvestere inntjeningen I selskapet. Så man må ikke la seg lure til å tro at et sånt selskap kommer til å være magisk inn I evigheten og bare fortsette å gjøre det fantastisk. Så hvis et selskap har funnet opp et genialt legemiddel, så vil de ha noen umiddelbare investeringsmuligheter med enormt høy avkastning. Noe så enkelt som å bygge fabrikken hvor det skal produseres. Eller ansette flere selgere, den type ting. Og da vi til, til venstre I bildet her, og de mulighetene vil vise seg som veldig sterke nøkkeltall for selskapet, hvis man ser på egenkapitalavkastning historisk eller noe sånt. Så hvis man gjør et tankeeksperiment og ser for seg en verden hvor alle legemiddelselskapene, alle farmaselskapene nøyaktig like flinke på forskning og utvikling, så underliggende så det liksom en prosess som blir til noen legemidler, og alle nøyaktig like flinke på det. Men bare rent tilfellighet så vil det alltid være et selskap som har en enorm suksess med et eller annet legemiddel. Og det selskapet vil se helt fantastisk ut på papiret, men sannheten som vi vet I tankeeksperimentet, at man kan ikke tilskrive noen ekstra verdi til selskapet utover verdien av salget av dette ene legemiddelet. Forventet avkastning på alle videre investeringer, ny forskning, den den samme for dette selskapet som for alle andre. Hvis vi oppsummerer til slutt med et litt eksempel fra nåtiden. Eli Lilly det et legemiddelselskap som har voldsom suksess for tiden, også på børsen. De har et price earnings multiple helt oppe på 60-tallet. Så spørsmålet det dyrt? Det en for høy pris for Eli Lilly? For det første så vet vi at selskapet kommer til å ha en voldsom vekst de neste årene. De har en diabetes- og fedmemedisin som konkurrerer direkte med Wegovy og Ozempic fra Novo Nordisk, som mange har hørt om. Og det kommer til å gi dem enorme salgsinntekter fremover. Samtidig med dette har de også en lovende medisin mot Alzheimer som nylig godkjent, og en rekke andre legemidler som vil vokse mye fremover. Så det er helt klart riktig at Eli Lilly skal være dyrt, sett i forhold til dagens inntjening. Men så det den siste biten av verdien, kan man spørre seg og regne på. Det også priset inn I dagens kurs at selskapet vil fortsette å være bedre enn andre inn I fremtiden? Vil de holde på magien, så å si? Og så vidt jeg kan se, så det priset inn en god del sånn verdi, altså utover verdien av de legemidlene som vi vet kommer de neste årene. Det trenger ikke å bety at Eli Lilly en dårlig investering. Vi har omtrent 2% av fondet I Lilly I dag. For det første så kan det vise at det riktig å tilskrive høyere fremtidsverdi. Det forskjell på kvalitet på forskningen som skjer I forskjellige selskap. Vi har for eksempel nylig sett resultater som tyder på at neste generasjons fedmemedisin blir enda mer effektiv. Så kanskje det kommer noe enda etter de nåværende. Og så kan det også vise at salget av dagens legemidler blir enda høyere enn forventet. Ting kan jo skje, men vi mener likevel at en langsiktig investor bør være forsiktig når stor verdi tilskrives denne langsiktige forskningen. Med det så takker jeg for oppmerksomheten og ønsker dere en god sommer.